Nå skal det handle om nedre luftveier og anatomi. Det en del uklarheter når det gjelder skille mellom øvre og nedre luftveier, fordi lærebøker sier forskjellige ting. Men i Norsk legemiddelhåndbok for helsepersonell så tilhører betennelser i stemmebåndene, altså laryngitt, falsk krupp hos barn, det tilhører øvre luftveisinfeksjoner. Så derfor så velger jeg å dele inn luftveiene på den måten jeg har gjort. Så nå skal jeg snakke om nedre luftveier, hvor da luft fra nese, munn og svelg fraktes nedover fra strupehodet, ned gjennom trakea og ned, helt ned til alveolene i lungene. Strupehodet det fortsetter i trakea, og trakea består av brystgringer og glatt muskulatur som avstiver veggen. Inne i trakea så det en slimhinne. Det et enlaget sylinderepitel med slimproduserende celler og flimmerhår. Disse flimmerhårene de beskytter lungene mot infeksjoner. De sånn at de kan slå 1000 til 1500 ganger per minutt. Så det vil si at hvis vi har pustet inn en eller annen sotpartikkel, som vi har fått litt langt ned i trakea, så vil disse flimmerhårene piske dette opp, sånn at i løpet av ett minutt så har denne sotpartiklen kunnet ha flyttet seg 2,5 centimeter. Og til slutt så vil vi jo kunne hoste den opp. Og en annen fin ting med dette epitelet, det at det produserer slim. Vi lager så mye som 100 ml slim daglig. Vi har ofte et litt sånn negativt forhold til slim, men det veldig viktig i vårt naturlige forsvar, fordi slimet vil da fange opp fremmede partikler og gjør at vi kan klare å hoste det opp via disse flimmerhårene. Så det sånn at røykere de har flere luftveisinfeksjoner og har større tendens til å få lungeproblemer enn de som ikke røyker. Og det fordi at etter sigarettrøyking så vil disse siliene de blir besvime en times tid. De ligger leder for telling, og da vil det si at rett og slett feiekostene ikke virker så godt når man røyker. Trakea fortsetter i bronkiene. Den deler seg i høyre og venstre hovedbronkie. Og dere ser at det liksom forskjell på hvor bratt disse greinene avgår fra hovedstammen. Og da kan dere kanskje tenke dere, hvis barn tar og får et fremmedlegeme inn ved en feiltakelse, så vil det lettere havne i høyre hovedbronkus enn i venstre, fordi at her går det litt mer slakt ut. Sånn at hvis et barn har pustet inn eller fått inn noe som ikke skal ha, så leter man etter det først på høyre side. Rett og slett på grunn av de anatomiske forholdene. Disse hovedbronkene forgreiner seg til mindre og mindre bronker, og det blir til slutt til et slags tre med masse greiner. Disse bronkiene de blir til slutt til noe som heter bronkioler. De de aller minste. De har ringformet glatt muskulatur som regulerer den indre diameteren, og som bestemmer hvor mye luft som kommer inn og ut. Dette vakre bildet avstøpning av lungene. Der får dere inntrykk av hvor mange små forgreininger det og det også lett å tenke seg hvor ubehagelig det må være hvis man da skulle ha astma. Tenkte dere da et lite barn hvor disse anatomiske strukturene veldig, veldig små. Hvis de da får astma så blir det muskelsammentrekninger, ødem og slim. Og det lett å tenke seg at man får veldig kvelningsfornemmelser når disse strukturene blir veldig trange. Og det å ikke få nok luft, det noe av det mest angstskapende et menneske kan oppleve. Dette et bilde av lungenes anatomi. Der ser vi trakea, høyre hovedbronkus med forgreininger, og så ser vi at den høyre lungen den delt inn i disse lappene her, og venstre lunge delt inn i to lapper. Det kan ha en betydning hvis man for eksempel har lungemetastaser, så kan man da, hvis metastasen i den midtre lappen, så kan man da fjerne en lapp.
Her det en oversikt over de nedre luftveier, som altså trakea, hovedbronkus, bronker. Og så ender de til slutt i alveoler, hvor selve gassutvekslingen foregår. I alveolene så har vi makrofager, som spesialiserte hvite blodceller, som spiser opp bakterier og fremmede stoffer. Og så har vi en celletype her, type 2-celler, og jeg skal forklare funksjonen til dem i neste film. Her ser vi bronkioler, altså de minste bronkiene. Her det en frisk bronkiole, glatt muskulatur på utsiden, slimhinne inne. Her ser vi hva som skjer ved astma. Det blir muskelsammentrekning, det blir ødem og slim, og det blir mye mindre rør til å få luft inn og ut. Fra bronkiolene så passerer luften over i disse alveolene hvor gassutvekslingen foregår. Og her ser vi et fotografi og får inntrykk av hvor tynne og fine disse alveoleveggene er. Og så ligger det altså masse kapillærer rundt hver eneste sånn alveole. Og her foregår gassutvekslingen.